Unnskyld for at jeg stakk av i stad. Det var bare et dumt veddemål. OK. Er det sant at du er lesbisk? Hva? Altså, jeg skjønner hvis du er det. Det finnes så sjukt mange ekle gutter der ute. Jeg kunne også vært det, tror jeg. Hva vil du bli når du blir stor? Jeg vet ikke. Jeg skal bli modell. Eller kanskje psykolog. Det har jeg også tenkt på. Skal du også bli det? Ja. Eller det virker bare så spennende å liksom rote rundt i hodene på andre. Men egentlig, du syns sikkert det er teit, men egentlig har jeg mest lyst til å bli forfatter. Men det kan du jo bli. Du kan skrive om massemordere og psykopater og sånn. Ja. Høyst vil jeg nok bli modell. Tror du jeg kan det? Ja, det tror jeg. Men jeg tror det er gøyere å være psykolog. Er jeg pen nok? Ja. Du er ganske rar. Eller det som ikke er negativt ment. Du er også rar, da. Er jeg? Ja. Jeg vil være rar. Eller kanskje ikke rar, men jeg vil ikke være sånn som alle andre. Noen ganger så tror jeg at jeg er akkurat sånn som alle andre. Du er ikke det. Kan jeg spørre deg om noe? Hva da? Har du vært med mange jenter? Hvorfor spør du om det? Nei, jeg bare lurer. Nei, jeg har ikke vært med mange jenter, hvis du absolutt må vite det. I dag, da du kyssa meg. Åh, unnskyld. Det var første gangen. Hæ, var det? Første og siste gangen. Det er så jævla urettferdig. Det er bare fordi du bor på dette fuckings lille drittstedet. Hvis du hadde bodd i en stor, ordentlig kul by, så kunne du fått så mange jenter du bare ville. Tror du? Mm.